Du drøymer om å verta mann og attåt stor, du tenker at du vinna kan den heile jord, du jaga, vil, alt vondt og vrongt som vinden mjøl, du tykkjes det er altfor trongt imellom fjøl. Men om du kjem på vieslett og ville hav, du endå ikke andar lett men ser i kav og tenker at det djupe svart blant kval og hå eit selskap for din tanke vart, som beit ifrå. Som Alexander græter du, for jordi er så lite at den ikke snu seg rundt kan der. Du derfor kaster ut ditt lodd i himmelens blå, til vettrevegens stjerneskodd og Gud vil nå. Du færer hvitt, og du ver trøyt og foten skjær, du gret så puta ofte bløyt av tårer er. Med dette salt du vaskast ut, til dess du fær i deg den sleipe, kvasse lut som livet tverr. Da er det som du gjekk opp på di eigi grav, men da fyrst botnen kan du sjå. I livets hav. Din egen gravstein skriv du på, du best du kan. Da er du der du skulle stå, da er du mann. Da veit du hva det seia vil, å dø ifrå det som en lagde huien til, og elsken på. Det grønne såg du krullas turt, som blom til høy. Det minste var. Ho visna bort de ungdomsmøy. Men endå er det som du fær i dette løp, så billeg at til gagns det er et gjevarkaup, og ikke før du dette vann, du døy kan glad, og heller aldri lesa kan i livsens blad.